Så lenge kvinner må gråte som nå, vil jeg kjempe. Så lenge barn må lide som nå, vil jeg kjempe. Så lenge mennesker fyller våre fengsler, vil jeg kjempe. Så lenge det finnes en dranker, så lenge det finnes en forført kvinne på gatene, så lenge det finnes en sjel som lever uten Guds lys, vil jeg kjempe. Har du noen vedkubber til meg også? Du greier deg vel selv, du som har jobb. Far min døde i går, og mor er sengeliggende. Det er to brødre jeg må forsørge. Var det han som tatt gjerne vei i går? Da får du ta noen kubber, men skynd deg for jeg fryser. Mor? Er du våken? Det er trist å ligge her alene, Elise. Dagen er så lang. Vil du ha litt kaffe? Bare litt vann. Vil du ikke ha en liten brødskive? Du har nesten ikke spist på mange dager. Orker ikke. Vil du be en av slumsøstrene stikke innom mor? Hun ligger alene nesten hele dagen. Er hun syk? Hun har tæring. Og har ligget i sengen siden i sommer. Da har du det ikke lett. Nå når mor er syk, må jeg være i hennes sted. Det du før ville fortalt henne, må du finne deg og si til meg. Det er ikke noe å si. Hva kommer det av at du ikke har lagt noe i sinkbøtta i det siste? Vær så snill, Lise, ikke si det noen. Det er jeg som har Signe. Det gjør du ikke. Det er ikke verre for deg enn for alle de andre. Er Hilda kommet til ulykken? Har hun fått beholde arbeidet sitt, og så klarer vi å snakke. Hvis han ikke er arbeidsløs, så kan hun hjelpe til. Jeg mener han som da blir klar. Det er verksmesteren. Hva? Hva mener du? Ikke stå der og late som du ikke skjønner. Er du sikker? Jeg mener du har vært uregelmessig før, og... Bruk øya dine, Elise. Du som er så flink og så prektig. Du som alltid gjør som mor sier. Du ramler ikke opp i håpløsheter, du som har Johan. Du som vet hva du vil og orden på livet ditt. Sjokolade? Men Johan, du skulle ikke bruke pengene på slikt. Skulle ikke jeg få lov til å kjøpe noe godt til kjæresten min? Du som er den fineste jenta på hele Sagene. Nå kan du dele. En bit til deg, og en bit til meg. Far min døde i går. Han var full, og jeg jaget ham på dør. De var fire. En annen fyllik og to jenter. Jeg orket ikke at mor skulle ligge og høre på dem, og ropte til ham at han skulle komme seg ut. Han slo. Så kom Johan, og det ble slagsmål. Og far ble hevet ut i gata. Så vet jeg ikke mer, for han ble funnet i elven neste morgen. Og nå lurer du på om slåsskampen hadde noe med dødsfall å gjøre? Vær glad du for at du har en som passer på deg. Det later til at du trenger det. Nå skal vi folde hendene og be sammen. Be om at Gud vil tilgi både din far og din forlovede. Snakket du om meg også? Jeg sa ikke annet enn at vi er forlovet. Ikke vær sint da, Johan. Hadde du møtt ham, ville du tenkt at han var en bra mann, du også. Har du vært lenge i arméen? I 8 år. Siden 1897. 7 år etter at Frelsesarméen kom til Norge. Er du så gammel? Ser jeg ikke sånn ut? Jeg er 27. Så en ung mann du gikk sammen i kveld? Merkelig så godt han tok seg av deg, når det sikkert var 50 eller 100 andre jenter på det møtet. Tenkte jeg det ikke. Du er sjalu. Jeg håper du kommer flere ganger til tempelet. Det gjør jeg helt sikkert. Så sant jeg kan for mor. Takk for følget. Og tusen takk for hjelpen. Selv takk. Det er derfor jeg er der. For å hjelpe andre. Hvis du trenger meg, så kan du henvende deg til noen i arméen og spørre etter Emanuel Ringstad. Hvor har du vært i hele natt? Jeg har vært på fabrikken. Hva bråker du for? Du vet jo hvem han er. Så på kontoret hans. Det ble vel mye søvn, kan jeg tenke meg. Hvordan våger du å skjemme deg ut på den måten? Med den halvgamle tjukke. Hold munnen, han er snill, Ern. Gi meg kaker og sjokolade og vartmatt som om jeg skulle vært en prinsesse. Og så gir jeg den peneste jenta han har truffet. Ikke bryr seg om jeg skal unge heller. Tvert imot, han er glad for det. Jeg tror ikke du er så uskyldig som du vil ha det til. Hadde du vært det, ville du ikke snakke om verksmesteren på den måten. Jeg tror du gikk med på det som skjedde. I håp om å komme deg vekk fra Sandakerveien. Nåde deg hvis mor får vite om dette! Elise, jeg må bli med på politistasjonen.